Det har jeg, fordi at mange husker jo kanskje... Takk skal du ha, for min ny gjest her, som skal fortelle om kanskje, skal vi kalle det, Norges uoffisielle nasjonalsang. For når Sverige spiller, så husker vi kanskje alle Nær vi grev av guld i USA fra VM i 94 i USA, men i Norge så var det en helt annen sang vi sang på da. Jørn Lande, du altså mannen bak sangen Alt for Norge. I hvert fall stemmen bak. Ja, stemmen bak. Ja. Nei, den var jo skrevet, teksten var skrevet av Ivar Dyrhaug, og musikken av Torstein Flakte. Og så fikk jeg en telefon da, og ble spurt om jeg kunne tenke meg å fremføre låta. Og det var under en konsert, eller rett etter en konsert jeg hadde hatt i Trondheim. Og den ble spilt inn da i Nidaros studio. Riktig, i Trondheim? I Trondheim, ja. Det var artig. Men altså, du på det tidspunktet her, Jørn Lande for øvrig nå, jo en av de største hardmetall-gutta vi har. Går det an å si det? Ja, jeg vet ikke. Jeg i hvert fall aktiv, gammel aktiv rocker da, som jobber internasjonalt. Så. Og på det tidspunktet her så var du på starten av din karriere som hardrocker. Alt for Norge og hardrock-metall, det krasjer litt. Det krasjer litt. Da var jeg ung da, vil jeg si. Selv om jeg relativt ung ennå. Men, Hallo. Men det var jo litt med det her med karriere og sånn, at man tenkte litt at det her var jo kanskje ikke så bra å bli kjent for den type låt da, eller sjanger, når man ville gjøre det bra som rocker da. Så jeg var vel litt skeptisk der, og når jeg ringte fatteren så sa jeg at jeg hadde fått telefon om det her, og da sa fatteren, du idiot? Så det her må du gjøre. Da. Og så jeg gikk et par runder med meg selv, og så gjorde jeg det, og det angrer jeg jo selvfølgelig ikke på. Nei, for den sangen her, ikke sant? Alt for Norge, det er en sang alle kan. Det er en sang alle har hørt. Det er en sang alle drar frem når de skal være på festnarspill. Det er en sang vi synger når vi stolte av Norge. Ja, merkelig nok, så er det blitt en sånn låt. En sånn tekst kan fort bli veldig banal og tradd, liksom. Det kan bli litt sånn utdatert på en måte, hvis det ikke blir fremført med en eller annen slags nasjonalromantisk greie, da, jeg vet ikke. Det kan fort bli litt gammeldags, liksom. Så det noe som skjedde med den låten, den traff folk. Hva da? Jeg vet ikke, det er nok Norge, liksom alt for Norge, som er slagordet til gamle landet, og nasjonalfølelsen som kommer ved den, det har vi jo hatt, altså det går jo helt tilbake til gamle dager, krigen og etterkrigen og alt for Norge har jo på en måte vært noe vi har hatt med oss da, hvert fall, og spesielt jeg da, som vokste opp på 70-tallet og besteforeldregenerasjonen og sånne ting, så jeg tror alle vi som er norske, at vi er veldig glade i landet vårt på en litt, kanskje spesiell måte. Og det er ikke så stort land heller, men det er et mektig land. Ja, og så er det noe med det at sangen spiller jo ikke på, den spiller jo på fjell, daler, hav, strand, ja, og så vidt den spiller på det, men fantastisk. Den spiller jo også mest kanskje på kjærligheten vi har til landet vårt. Ja. Og ikke nødvendigvis det store, altså den skryter på en måte ikke så fælt av selve landet, men mer det vi forholdet vi har til Norge. Ja, vi er jo, det er vikingetradisjonen vår, da. Den ligger jo der. Så jeg tror nok det er en kombinasjon av det, og fotballen oppi det her blir jo essensiell også, så det er jo en sånn blanding av de tingene, hvor vi tar med oss kjærligheten til Norge. Og patriotismen. Ja. Og så fortalte du meg at du utrolig stolt. Ja, jeg jo det. Nei, jeg blir jo stolt av at den låta har blitt en slags nasjonalsang nummer to. Og det hadde jeg jo ikke trodd den gangen. Jeg gjorde det litt på siden, og som jeg nevnte så var jeg ikke helt sikker på om det her var riktig den gangen. Og i dag, da var jeg ung, så i dag så hadde jeg jo ikke tvilt et sekund, hadde jeg blitt spurt om å gjøre sånne ting igjen, men det var liksom noe med en tid, du var ung og du var redd for hvordan det her skulle bli sett på da. Ja. Var du redd for å havne i det der stempelet, litt sånn der tullestempelet, ja. Altså ikke betalt seriøst? Ja, kanskje det. Det var jo også den 70-80-tallet der som jeg kommer fra, så var det veldig viktig å bevare integriteten da, og det å bygge varemerke, det måtte du gjøre uten å vike fra det du sto for, på en måte. Og
stå fast ved det. Ja, det har jo blitt veldig, veldig annerledes nå. Så nå jo folk mye mer åpne og etter digitale alderen tok over, så jo som alt lov på en måte. Alt synlig. Folk aksepterer mye mer. Du ser jo det i rocken og metallen nå, at det er liksom et aksept for melodiøs ABBA med tungrockgitar liksom. Det greit på en måte. Det ikke, som en sånn var ikke når jeg vokste opp. Da var det veldig, veldig viktig at du var litt mer kynisk og fokusert på en stil da, og beholdt et image. Og siden det så har du fortalt meg at du har vært på turné med Hjallis. Ja, eller ja, det var jo noen eventer og diverse etter 1994 så og jeg husker jo var en eller to av dem så var jo jeg og Hjallis litt sånne ja maskotter vil jeg si. Vi hadde begge da landslags skjorter da og eller trøye og ja, og så skulle vi jo ha en sånn kickoff da. Vi skulle egentlig bare være litt sånn anheng vi på hele greia, og så piske opp før kampen og sånn. Så, men det var jo kjempeartig, så jeg gjorde jo flere sånne den gangen da. Blant annet, det var danske båten, det var båten til Newcastle, eller hva det var for noe, men det var i hvert fall fotball. Ja, det kan. Du har på deg en Argentina-drakt ja, i dag, for det, når du reiser rundt, ja. Så fortalte du det ikke alltid bare rock, folk, du kan bare la den være på, det ikke alltid bare rock. Den her har jeg fått da, jeg får litt gaver når jeg ute og turnerer. Og folk kjenner deg, folk vet at du har... Her ser du her nå, så har jeg da landet her nå, nummer 10. Ja. Ja, og når jeg ute og farter, så får jeg litt gaver, og det her jo på en måte helt utenfor fotballen. For det jo fans som kommer på rockekonsert, og som ikke vet noe som helst om hva vi holder på med her hjemme. Alt for Norge har de ikke hørt. Kanskje de som die hard, de har sjekket opp litt av hva man har gjort før, da. På norsk for eksempel. Men, nå snakker vi om i utlandet. Nå snakker vi om utlandet, ja. Og i det tilfellet her, og vi har Sør-Amerika, så går jo det her igjen, da, at fotballen jo et symbol over hele verden. Det, når jeg først får en gave, når rockere kommer og gir meg en gave, så er det fotball det handler om. Det viser jo litt hvor stor fotballen er. Da. Og den sangen her, den kom jo da til VM i 94, og så kom jo Bønna ifra Nord. Kom vel egentlig til EM i 1996, men den ble virkelig stor under VM i 1998, men den tok aldri over for alt for Norge. Og vi har jo flere andre store sanger også. Heia Norge for eksempel til ishockey-VM. Verdens beste jenter også en slag. Men ingen klarer altså å ta igjen alt for Norge. Den forblir den store, store idrettslåta. Hvorfor det, Jørn Lande? Jeg vet ikke. Det jo noe med det refrenget der. Og så har du det der verset som er... nasjonalromantisk og veldig klassisk norsk. Trykker på en eller annen nerve der, tror jeg, hos folk. Men det en enkel låt. Ja, veldig enkel. Det en låt som jeg tror fort kunne blitt veldig traust og banal. Jeg vet ikke, det mulig at det passer veldig, den passer veldig godt for meg. Og så får du det store refrenget, som det jo en skikkelig hymne, det refrenget der. Det jo et veldig stort refreng, så, og veldig mektig. Pompøst, er det? Ja, det pompøst, absolutt. Så, jeg tror det ligger noe i det, men det er vanskelig å si. Noen ganger så kommer jo ting til riktig tid. Og det var kanskje når Drillos var på vei opp. Det var liksom norske... Du har jo historien her nå, historien bak når du ser tilbake nå, så selv om de var populære fra starten av, så kunne jo fort dabbe av etter hvert. Og det har du så tidlig grader ikke... Nei, det var jo en historisk periode i norsk fotball, som kanskje uten sidestykke. Og for å beskrive den suksessen, så har du tatt med noen greier her, Jørn, fordi at... På 90-tallet, mange husker kanskje det, så ble jo ting gitt ut i samlepatter. Det var jo ikke Spotify-spillister som det nå. Mac Music og alle disse her, og Absolut Champions, fortell litt om det. Jeg har min Platina-trofé, som jeg fikk etter Alt for Norge. Da. Det var jo
her står det juli 1994. Altså allerede 50 000 solgte eksemplarer av Absolute Champions som åpner med Alt for Norge. Og så mange gamle låter som finns på den her, så tenker jeg det at det var helt utrolig at en sånn samleplate med gamle låter, a la Queen, We Are The Champions, Tina Turner, Simply The Best, sånne ting. Og så det Alt for Norge som trekker. Ja, det jo... Vi kan jo ikke legge under stol at mest sannsynlig så var det Alt for Norge som gjorde at det gikk 50 000 av den på så kort tid. Så det jo stort da, så det litt artig. Ja. Det nesten uhørt på den tiden det skulle gå så fort med en... Så du har dratt med, hva det du har med her da? Her enda en, vet du. Her en jeg har fått... har jeg også fått, der har du her også. Da har vi litt... Der har Ylker nummer 10 der. Så... Så ja. Jorden, ja? Ja da, jeg får rett som det gaver da, vet du, på turnet, og det jo fotball det ofte går i. Men sånn helt på slutten, Jørn, nå begynner straks andre gang her, så vi skal begynne å wrap opp, så folk ikke trenger å tenke om de skal se på oss eller kampen, men hva har det gjort med din karriere, det å få lov til å synge kanskje Norges uoffisielle nasjonalsang? Nei, det har vel bidratt til at jeg har fått fotfeste etterpå da. Det var jo det litt på siden også, men rocken ligger jo tett til nasjonalfølelsen også, så jeg vil si det at Alt for Norge har nok vært en bra kickstart for meg sånn generelt sett, det tror jeg. Og når vi synger Alt for Norge på Nashville-fest og så videre, så vet jo alle at når man kommer helt på slutten på det engelske partiet, så det en oppgang der hvor veldig mange sliter med å holde tonen. Har du noen tips til oss som ønsker å både forbedre vår Alt for Norge-sang? Nei, det bare å kjøre på. Bare å trå på. Det alt lov? Kjør rock'n'roll. Og det bare å gi hjerne. Gi gass? Ja, gi gass. Det det handler om. Veldig bra. Det har vært fantastisk fotball i Russland mellom Sverige og Sør-Korea, og nå altså da andre omgang straks i gang. Vi får se hvem som vinner. Tusen takk for at du kom til oss, Jørn Lande. Det setter vi veldig stor pris på.